Da står jeg utenfor gravhagen. Om det var faktisk her Jesus ble gravlagt eller ikke, det er litt vanskelig å si. Men det vi vet med sikkerhet er at Jesus ble korsfestet. Han tok på seg dine og mine synder for at vi skulle få tilgivelse gjennom at hans blod ble utgitt for vår skyld. Du har sikkert på samme måte som meg gjort mange feil gjennom livet, kjent en anger, kjent en lengsel etter å få rydda opp eller få ordna opp. Både innenfor mennesker så klart, men også innenfor Gud og overfor deg selv. Det største i evangeliet, det er kraften om tilgivelse. Og den kraften er tilgjengelig for deg i dag. Så du kan åpne opp ditt hjerte, be en enkel bønn, ta imot Jesus i hjertet, og få oppleve at Jesu blod renser deg fra absolutt all synd. Så ta og be denne bønnen sammen med meg nå, og så skal du få kjenne at Jesus vasker deg rent på innsida. Du får en ny start, du kan få velge å ha Jesus som sjef i livet. Jesus sa, alle dem som tok imot ham, eller det står i 1. Johannes 1,12, alle dem som tok imot ham, dem ga han retten til å bli Guds barn. Så du kan bli et Guds barn nå, og da kan du be sammen med meg. Kjære Jesus, jeg tror at du døde for min skyld, at du tok straffen som jeg fortjente, den tok du på deg, for at jeg skulle få fred med Gud. Jeg tror at du sto opp igjen til min rettferdiggjørelse, og at jeg skal få leve i din fred og din kjærlighet, et liv som du har gode planer for meg. Hjelp meg å leve etter ditt ord. Hjelp meg å følge den indre stemmen. Hjelp meg å ha deg som sjef i livet, Jesus. For jeg vil virkelig følge deg. Når du ba den bønnen her, så skal du vite det at Jesus, han kommer inn i hjertet ditt. Han renser deg. Han tilgir deg. Dine synder er deg tilgitt. Nå har du fått fred med Gud. Ta gjerne kontakt med oss på kontaktinformasjonen du ser under. Vi vil gjerne sende deg noe enkelt materiale. Vi vil be for deg. Vi vil stå sammen med deg for at du skal få virkelig oppleve fylden av dette nye livet. Gud velsigne deg.